Lisa Marie, fjorårets to Frøken Norge-vinnere. Hvordan har året vært curvy? Det har vært et helt utrolig år. Jeg har opplevd mer i løpet av det året her enn det jeg har hele livet, kan jeg vel egentlig si. Lært meg selv å kjenne såpass. Lisa Marie, hvilke erfaringer har du gjort i løpet av året som har gått? Og det er veldig mange. Veldig mange personlige erfaringer som jeg kommer til å ta med videre. Fått utviklet meg masse som person. Men du skal jo få en ny sjanse. Fortell om det. Ja, det skal jeg. I juni så reiser jeg til Miss Universe i Vietnam. Så det blir spennende. Da ønsker vi deg lykke til med det. Nå er spenningen på topp. Vi vil alle vite hvem som blir Frøken Norge 2008. Og resultatet finnes i den konvolutten som Geir i denne stund kommer inn med. Er du spent, Geir? Ja, nei, jeg er kjipkikker. Altså, jeg vet noe som ikke du vet. Skal vi ta en pause nå, kanskje? Jeg tror vi fortsetter. Ja, skal vi. Vi må kanskje. Du får få den konvolutten der, og så får du rådøyld med den. Først så skal vi rope opp den som kommer på tredjeplassen. Den som kom på tredjeplass og som er helt ute av konkurransen er... Lena Bjørnås. Vi gir navnet nå på vinneren. Den andre blir runner-up, og hun overtar tittelen om kveldens vinner ikke kan fullføre sitt år som Frøken Norge, eller om hun skulle vinne Miss World. Vinneren av Frøken Norge 2008 er... Lene Egelid!